rett i dag klokken 11, så sa kongen i statsråd ja til noe som heter stortingsproposisjon om utbygging av T-forbindelsen her på Karmøy og over til fastlandet. Så det settes i gang nå. Takk for at dere kom med et godt budskap til oss i dag. Takk skal du ha. Dette er en fantastisk dag. Dette er en utrolig positiv mulighet for regionen, og ikke minst for fylket vårt. Det er det største prosjektet. Sånn sett så var det igjen en fantastisk opplevelse å kjøre gravemaskin. Det blir mange milepæler framover, men dette var en stor milepæl. Nå er vi i gang på anlegget, og det er en stor dag for meg og for kommunen og regionen og fylket som Tom er inne på. Hvordan jeg sier, når du venter på noe godt, så venter du ikke forgjeves. Statens vegvesen bygger nå T-forbindelsen, som er Rogalands største veiprosjekt til nå, og omfatter 9 kilometer undersjøisk tunnel, 10 kilometer vei i dagen og 2 tunneler på land. Totalt ca. 20 kilometer med ny vei. Tunnelen under Karmsundet og Føresfjorden blir en sammenhengende tunnel på 7740 meter. Den vil bestå av en tunnelarm på 3977 meter fra Håvik på Karmøy. En arm på 3750 meter fra Mjåsund i Tysvær. Og en arm på 1164 meter fra Hellevik på Fosen. De tre tunnelarmene vil møtes i en rundkjøring 60 meter under havet på Fosen. Tunnelen skal hette Karmøytunnelen og blir en av de lengste undersjøiske tunnelene i Europa. Det kom en ny vei i dagen mellom Fosen og Raglamyr. På denne strekningen blir det 2 tunneler. Husafjelltunnelen på 687 meter og Spannaverden på 260 meter. Starten på dette prosjektet, T-forbindelsen, går vi tilbake til 2080. Der vi på veikontoret hadde jobbet lenge med Kårstø. Vi hadde jobbet med oppstart på Bukken-prosjektet. Og etter hvert så vi hva er det noe som mangler egentlig på veinettet i Mjødlo området her, og Karmøy spesielt. Og da ble det tanker om å se på mulige kryssninger av Karmsundet først og fremst. Og så på 4 alternativ. Lengst sør hadde vi tunneller, lange, djupe tunneller. Og når vi kom opp mot Hydro, så vi på stor bru og kobling bru over til Førresfjorden og videre til Mjøresund. Da var grunnen opphavet i 2080. De første planene for T-forbindelsen går altså helt tilbake til 1987. Allerede da visste man at med en jevn årlig økning i trafikkmengden ville Karmøys fastlandsforbindelse over Karmsundbro snart bli overbelastet. I dag er trafikken over Karmsundbro på ca. 20 000 biler i døgnet. T-forbindelsen vil bety mest for Karmøy kommune i vår region. De får blant annet en bedre tilknytning til E39 og fastlandet. Så får de en avlastning på nordre del av Karmøy, som i dag er kraftig belastet med kø. Og vi tror at når T-forbindelsen kommer, så vil folk ta T-forbindelsen fra Håvik til Haugesund, i stedet for å stå i kø på Avaldsnes. Arkeologisk museum i Stavanger gjennomførte fra 2004 til 2006
utgravinger på Fosen i forbindelse med traséen for T-forbindelsen. Det ble funnet rester av 11 000 år gamle steinalderbosetninger, og er blant de tidligste spor av bosetninger på Vestlandet. Tilsammen ble det samlet inn 30 000 funn og prøver fra området. AF-gruppen har hovedkontrakten på prosjektet, og står for den største delen av utbyggingen. Selve prosjektet det består av å bygge 9 kilometer undersjøstunnel. Det er en T11,5 tversnitt, det vil si at det skal være 3 kjørebaner. 2 på stigning og 1 på synk. I tillegg skal vi bygge 4,5 kilometer vei i dagen. Vi skal sysselsette ca. 150 mann på prosjektet. Og så vil det sikkert være en 60-70 maskiner som vil være sysselsett gjennom prosjektet. Selve tunneldrivingen ble gjennomført ved at man først foretar sonderboring for å kontrollere fjellkvaliteten og for å se om det er vann i fjellet. Hvis det ble funnet vann, ble det båret en skjerm rundt hele tunnelen og pumpet injeksjonssement inn i fjellet som skal hindre vanninntrenging i tunnelen. Dette gjentas hver 20. meter. Så borer man salveboring før sprengstoffet pumpes inn. Hver sprenging driver tunnelen 5 meter framover. Så blir tunnelen sikret med sprøytebetong. Til slutt borer man hull på 3-6 meter lange bolter, blir støpt inn for å sikre berget fra å rase ut. Boreriggen er fullstappet med teknologi. Boredataene blir lastet inn i et tolkningsprogram, slik at geologene får all informasjon om fjellkvaliteten. Det er enorme steinmasser som blir tatt ut av tunnelene. Disse vil bli brukt til mange forskjellige formål. Tunnelmassene som vi tar ut i tunnelen, det er totalt 850 000 faste kubikk. For å sette det som perspektiv hvor mye det er, så er det det samme som ca. En fotballbane i 200 meters høyde. Så mye masser er det vi skal ta ut i tunnelen. Eller man kan også si at hvis vi har en lastebil med henger, som står i kø fra Oslo til Tromsø, så er det med fulle last der, så er det tilsvarende masse. Disse massene på 850 000 faste kubikk, de skal fordeles om ca. 170 000 skal gå til Risøy bru, fundamentet fremtidig Risøy bru. Det skal gå 120 000 til Dyrnesvågen, ca. 25 000 til Bukken, og så skal det 100 150 000 til lagerområdet på Hydro. Og så skal vi bygge veien, bruke massene også til å bygge veien i dagen. Og så blir vi i tillegg å bruke det til forsterkningslag til å bygge opp selve veikroppen i tunnelen.
Det knyttes mange utfordringer til et så stort prosjekt. Til nå har framdriften på tunneldrivingen vært bra, men man har også støtt på noen problemer. Prosjektet har erfart to store utfordringer nå i starten. Det ene er knyttet til fjellkvalitet på Håvik, der vi møtte veldig oppsprukket dagfjell. Og det resulterte i at vi har hatt en utvidet sikring av fjellet i forhold til det som jeg trodde. Det er brukt mye stål, mye sprutbetong. Og faktisk er starten av tunnelen så å si bare betong og stål før vi kom inn i skikkelig fjell. Den andre utfordringen er knyttet til grunnvannstand på Mjåsund, der vi startet tunnelarbeidet. Vannstanden var såpass høy at vi så at det var fare for at vannet ville renne inn i tunnelen. Dermed har vi lagt en dam av betong som vil forhindre dette effektivt, slik at vi unngår vannentrengning i tunnelen. Den største utfordringen i prosjektet det er nok når vi skal krysse Kalmsundet og Førresfjorden. Der er det beskrevet tre dårlige zoner. Den verste er vel den under Kalmsundet, der det er beskrevet 300 meters lang metasandzone som vi må støype fullt ut. Vi er godt forberedt her, for Statoil bygde jo på 80-tallet en gassledning da, under samme fjorden, som parallelt ca. en kilometer fra, og så vi har gode geologiske rapporter fra den, så derfor er vi godt forberedt. Miljøaspektet er viktig i dette prosjektet. For at steinstøvet fra tunnelboringen ikke skal spre seg ut i fjorden, blir det satt opp en såkalt siltgardin. I tillegg føres vannet fra tunneldrivingen gjennom et renseanlegg før det slippes ut. Dette renseanlegget består av et sedimenteringsbasseng og to kommer slik at slam og steinstøv blir skilt ut. Til slutt går vannet gjennom en oljeutskiller. Det blir brukt store ressurser for å ivareta sikkerheten i prosjektet. I forbindelse med den underjordiske rundkjøringen på Fosen vil det blant annet bli bygget en gigantisk pipa. Som en del av ventilasjonssystemet så lager vi en stor pipa i nærheten av rundkjøringen på Fosen med diameter 20 meter og lengde 130 meter. I bunnen av denne pipa står det to store vifter som suger luft fra alle tre tunnelarmer. Hvis det skulle skje en uønsket hendelse i tunnelen, for eksempel en brann, så vil våre overvåkingssystem gi øyeblikkelig varsel til veitrafikksentralen, som setter i gang visse tiltak. Blant annet så vil all innkjøring til tunnelene bli stengt ved hjelp av bommer. De vil også kunne styre ventilasjonsanlegget for eventuelt å frakte røyk ut mot den nærmeste tunnelåpningen. Og de vil også ha kontroll over antall kjøretøy som befinner seg i tunnelen. Så har vi tre brannvesen i området, Haugesund, Tysvær og Karmøy. De rykker ut til hver sin tunnelåpning, og før de rykker inn, så tar de kontakt med veitrafikksentralen for en nøyaktig beskjed hvordan de skal oppføre seg for å slukke brann. T-forbindelsen vil til sammen koste ca. 1,5 milliarder kroner. Den er finansiert med 12% kommunale tilskudd, 31% statlige tilskudd og 57% fra bompenger. Innkrevingen av bompenger starter 1. april 2001 på ferjesambandet Mortavik og Arsvågen og vil pågå til T-forbindelsen åpnes. Etter åpning vil det bli bompengeinnkreving på Mjåsund i Tysvær kommune. T-forbindelsen vil gi Karmøy en ekstra tilkomstvei og knytte Karmøy kommune bedre sammen med E39. Noe som vil gi en lettere og raskere tilkomst til stamveien, og som igjen gir kortere reisetid både mot Haugesund og Stavanger. I tillegg vil avstanden til de som bor sør for Håvik bli 23 kilometer kortere mot Kårstø og Stavanger. Når T-forbindelsen åpnes, vil ferjesambandet Mekjarvik-Skudeneshavn bli lagt ned. For Haugesunds befolkning vil T-forbindelsen bety at veien mot Stavanger blir 5 kilometer kortere. For Tysvær og Bukken vil T-forbindelsen føre til en betydelig kortere reisetid til Haugesund lufthavn.
T-forbindelsen vil også føre til etableringen av Haugaland Næringspark på Gismarvik. Dette vil bli et industriområde på hele 5000 mål. Tilsammen vil T-forbindelsen føre til at alle kommunene på Haugalandet blir knyttet tettere sammen. T-forbindelsen vil bety ganske mye for selve regionstenkningen. Vi har et samarbeid mellom kommunene, og det samarbeidet tror jeg blir tettere og tettere. Og da er avstandene her har voldsomt mye å si. En får mye bedre kommunikasjon mellom kommunene internt. En ser på aksen mellom Kårstø og Hydro. Det gjelder havn, det gjelder flyplass, det gjelder nye næringsområder på Gismarvik. Dette får stor betydning. Det aller viktigste med T-forbindelsen er at den bidrar til å knytte regionen vår enda tettere sammen, slik at vi får en mer slagkraftig region. Og dette kommer til å bety mye for næringsliv og for næringsetableringer. Sett fra mitt ståsted så vil dette utløse mange positive effekter på Haugalandet, men også for logistikk og næringsutvikling i hele fylket vårt, fordi at nå er vi i ferd med å knytte brikkene nærme sammen. Og kroner på verket skal vi gjøre når Rogfast kommer. Da ser vi full verdi av dette prosjektet. T-forbindelsen skal stå ferdig våren 2013.